Hei sånn folkens, Nubelk her, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag er det, ja, jeg skjønner ikke hvorfor jeg tar den vanlige introen som jeg gjør til hver eneste video jeg har. Det jeg tenkte å fortelle til dere i dag er det at jeg har lyst til å starte en ny serie. Jeg har lyst til å prøve noe nytt nå. by the way, det her er på serveren min, til dere som ikke har fått med dere det. Den begynner å bli ganske bra nå, synes jeg. Vi begynner å få ting på plass. Serveren er fortsatt i veldig beta. Det er et par ting jeg har drivet og jobbet med. For eksempel å koble flere servere opp til en innloggingsproxy. Så når jeg skriver sånn, så får jeg opp alle serverne som jeg kan connecte til, da. Så nå står det jo her da, you are currently connected to server 1. You may connect to the following servers at this time. Server 1 og PvP. Det er en PvP-arena jeg driver og bygger nå. Jeg kan jo vise dere hvordan den ser ut nå. Jeg driver og bygger her sånn. For så vidt. Det er en arena som er klar, sånn halvveis. Den er ikke helt ferdig i denne her heller. Det som skjer her er at du velger et team i spawn. Altså, ingenting her er ferdig i det hele tatt. Du høyreklikker på skiltet, så blir det... Dette er bare arena 1 da, som er satt opp nå, som er den arenaen her. Så kommer du inn på et lag, og det er minigame da. Rødt mot blått. Enkelt og greit, egentlig. Så har vi bare satt opp masse arenaer ved siden av hverandre her nå. Grunnen til det er for å spare serveren for ressurser, og ikke ha flere servere med hver og enkelt arena. For å gjøre det best mulig, og mindre lag og diverse greier. Så det er egentlig den. Her driver jeg og jobber for å få ting alt i orden. Og så er jeg tilbake her igjen. Så enkelt er det. yes, det jeg tenkte å fortelle litt om er... Jeg har lyst til å starte en serie. En serie som jeg ikke har sett mange har gjort i Minecraft. Jeg har heller ikke sett den på norsk. Nå er det stor mulighet for at jeg har gått glipp av et eller annet, siden jeg følger ikke veldig mye med på YouTube generelt. Det er veldig lite jeg ser på av YouTube. Jeg har nok med mitt eget, liksom. Så jeg har ikke tid til å følge med på alt. Men... En ting jeg har sett mange sånne Call of Duty, store Call of Duty-folk driver med og sånn, og det er top 5 plays. Altså de 5 beste plays og sånn. Og da tenkte jeg, hvorfor kan ikke jeg prøve å bringe det inn i Minecraft? Hvor kult hadde ikke det vært? For eksempel hvis du har spilt på The Hive, der har du One in the Chamber. Jeg har gjort det for så vidt bra på ett klipp der. Jeg kan se om jeg får puttet det i bakgrunnen her nå, så ser dere hva jeg mener. Sånne kule klipp, for eksempel survival games også, alt sånn PvP-ish, der du gjør det kult, du gjør det bra. Det har jeg lyst til å sette sammen og få top 5 plays. Så det jeg tenker vi da kommer til å gjøre er, hvis du har et kult klipp som du har lyst til at jeg skal bruke, så kan du sende det inn til meg. Det du gjør da er å laste det opp på YouTube, sånn unlisted. Det kan jeg vise i bakgrunnen her nå, hvordan man gjør. Veldig, veldig enkelt. Du laster opp, og så velger du privat, eller ikke offentlig. Det skal stå på unlisted, jeg vet ikke hva det er på norsk, men det ser dere i bakgrunnen her nå. Og så sender du linken til meg på jh.nubwork@gmail.com. Står midt på skjermen. Så sender du linken til meg der, og så forteller du meg litt om klippet. Hva er det som skjer? Hva synes du er kult med klippet? Så kan vi prøve å starte en serie sammen, der dere sender meg en klipp. Har dere en YouTube-kanal, så vil jeg legge den i beskrivelsen. Det blir på en måte dere kan vise frem deres kanal på også, i tillegg til at det er dødskult. Liksom starte med sånn top 5 plays, og se han er så beast, han tar 3 stykker alene, liksom. Og så One in the Chamber da, som er så perfekt for å liksom hitte klips og sånn da. For å få et bra klipp, liksom. Det er liksom du kan ta en 360, og så skyter en person, og så tar du 2 til, og så bare fortsetter det, og fortsetter og fortsetter. Ja, det er så mye kult man kan gjøre med Minecraft, så jeg tenkte... Hvorfor ikke prøve på det her, så ser vi hvordan det går. Det synes jeg hadde vært dødskult.
Så yes, vær så snill og send en klipp til meg, så skal jeg redigere videoer og få det ut. Yes, det var egentlig det jeg hadde. Ja, egentlig det jeg hadde. Det er legendariske min server. Top 5 place, Minecraft edition. Jeg tror det kan bli dødskult, jeg gleder meg. Så yes, tusen takk for at du så på videoen. Sett igjen en like hvis du likte ideen. Det betyr utrolig mye. La oss prøve å nå 200 likes, det hadde vært kult. Da får dere kommentere hva dere syns under. Subscribe hvis du ikke har gjort det enda. Så snakkes vi, folkens. Ha det bra!